Hallo, willkommen til en CS-video. Da har vi startet allerede. Jeg fikk ikke med meg det. Så jeg startet recordingen, og så begynte jeg å snakke lenge før. Så det blir litt klipping. Bare en vinkelsfilming i dag, for at... Eller, vi klarer bare en vinkelsfilming, vi. Jeg tror den ofte videoene våre ser en filmingsvinkel. Ja. Enten fra meg eller Lars. Der sto det en som skjedde mellom og sånn der, ja. Jeg så det. Hva kan der da? Er du oppe i andre etasje? Nei, jeg står ned her med døra. Er det deg? Ja. Så står jeg her. Pass på, nå kommer det en inn. Det er litt som sånn... Kommer det folk? Nei, det kommer folk! Den der er frekk å komme inn til basen og stå og spånkele. Dæven, den drøpte meg. En drøpte meg også. Da har jeg knust begge rutene. Jeg spånet helt i bunnen, jeg. Roger, jeg trodde det var mamma. Heten Roger. Nei! Jeg tok han som tok det, tror jeg. Nei. Jo. Nei. Så bra. Så synd. Så bra, så synd faen. Jeg tok henne nesten. Nei, de kommer bakfra. Hvordan kommer han seg dit? Folk hacker noe så sykt i dag. Hackerbacke. Jeg er eske. Jeg klør. Jeg klør midt i. Jeg driver for deg til å si. Du vet, jeg er bare på nummer to. PP-bisen. Jeg er på firen. Jeg er faktisk ulike. Mamma. Det burde ikke være lov. Ja, jeg har faktisk flere kill enn deg, nesten. Har du? Nesten. Oi, vel. Ok, da må jeg ta igjen en gang, altså. Ja, men jeg har flere kill enn deg, men du har flere poeng enn meg. Siden du dever hele tiden? Ja, det var fint. Nei, siden du får bare to per... Nei, du må nødt til... Var det høyere enn meg? Da er det høyere enn meg. Ja, da er jeg aug. Han der er quickscope av meg. Eller ikke scope av, men... Jeg er eske. Jeg er aug. Jeg er eske. Jeg er aug. Jeg er eske med AVP. Jeg tror kanskje jeg skal skru ned lyden litt på CS. Oh, double. Shit. Han hadde pang-panger han. Helst ikke til AWP dritt, altså. Få deg vekk! Jeg tror de bare har hørt CS-lyden helt hit, jeg. Jeg kan gå til det. For at, ikke sant, jeg har... Da sier jeg velkommen nå, ja. Ja, vi tar velkommen nå, vi, så i tilfelle vi starter nå, liksom. Velkommen midt i runden, hvis det skjer, ja. Ja, faen, ass. Jeg har... Auge. Jeg tok deg igjen, ok? Shit. Hva snipe han da? Jeg skal snipe deg. Ikke snipe meg! Nei, jeg tok ikke ting til det. Jeg snakket til han, det er duden som sto foran meg. Ja, men jeg snakket til han, jeg også. Du, jeg skal se hva som er verdens beste ting som jeg hater. Hva da? Når du får et våpen mens du... Ja, mens du er midt i en fight. Ja. Det er verdens verste ting ever. Det er så kjipt at... Når man har sjansen til å drepe den, så får man et nytt våpen, så ja.
Det er jo på en måte bra, men samtidig ikke bra. Bjørn, nå ble tatt! Og der ble jeg jo! Jeg står og følger med på at du ble tatt, og så ble jeg tatt selv. Du ble tatt først nå! Nei! Jeg er jeg er veldig dårlig på å snakke engelsk. Du kukkskå... Nei, jeg er quickscopa. En som står rett foran meg. Åh, oh, nå har jeg XM-ting. Det er veldig bra når du kommer opp i huset. Det er faen, ass. Og hvis du kommer på nærkamp... Åh, oh, shit! Det var ikke... Var det du som kjøpte NGV? Det var ikke meg. Fjøl. Jeg kjøpte den ikke. Jeg vant den. Åh, oh, der stod den! Jeg trodde det var en på laget mitt, ja, så jeg sto rett... Jeg søkte en dekning ved siden av han. Helsikete idiota! Han kom, drepte meg med kniv. Så det var du som vant... Og det var dobbelt! Han tok to stykker. Nei. Først så tok han en med en sånn vanlig kniv, og så tok han en annen med sånn... Ja. Er det lenge til du har renket, nå? Ja. Jeg klarte det ikke, han. Det gikk du helst ikke. Det er om å gjøre å klare å ta først opp i andre etasje, for da man... Tok en bot. Ja, det er masse botter her, da. Nei, det er to. Tre. Fuck you! Var det du som... Det er bare en ring. Åh, nå fikk jeg et nytt våpen mens jeg... Ja, det gjorde jeg jo. Så jeg fikk ikke tatt botten. Det er en lang gåtur, da. Jeg vil ha ump. Jeg har det. Jeg har ump, ja. Vi har ump. Nei, ja, M4 A4. Hvordan klarte den det? Vi har M4. Nei, du, hvordan klarte den det? Gjorde du den, vet du? Hvordan? Helsikkert! Hvor skal det bli? Hvorfor han vet hvordan? For han var en terrorist. Neida. Terrorist. Det var han som fant på tannbørsten. Mens han satt i fengsel. Seriøst. Jordan vet ikke hvordan. Ikke alltid vet Jordan hvordan. Det høres ikke ned alltid. Ikke alltid vet Jordan hvordan. Jordan vet aldri hvordan. Jo, han vet alltid hvordan. Ja, men jeg sier aldri hvordan. Jo, men jeg sier alltid hvordan. Ja, men jeg sier aldri. Det blir krangel snart. Ja, skal tro på det blir krangel, så han stjør lederposisjonen min. Ja, siden du... Driver og snakker. Siden jeg er på førsteplass på laget vårt. Ha! Ja, men jeg var på førsteplass på hele driten. Du skal bare se hvor eid jeg blir nå. Skal jeg eid driten ut sånn? Han tok lederposisjonen min. Eller jeg skal eie driten ut av den på motstanderlaget mitt sammen. Det var det. Jeg bare... Åh, jeg gikk bak deg, og tok en hans på. Du vet han, han sto og så på meg. Så du det? Ja. Og så snudde jeg meg bort bare, og det var den fine. Satan. Nei! Det der er ikke lov. Gjør det rett aldri, hvordan? Hvordan klarte han det? Spør Jordan! For han vet sikkert hvordan. Oi, det er flere langt. Skull. Jeg ble tatt til. Hello. I believe. Åh, oh, shit. Hvorfor og hvordan gjorde han det? Nå er det nok her. Han drepte meg. Ok, når noen dreper meg, da skal jeg drepe dem. Skal jeg ta sånn der... Det er ikke logisk.
Nå er jeg i gang-mod. Blir du med gangen min, eller? Ja, ja. Nei, nå er jeg når jeg sitter meg i pro-mod. Samme her, altså. Nice shot. Og det første jeg gjør når jeg sitter meg i pro-mod, det yes, det så jeg en som falt ned for taket. Var det deg? Nei. Nei. Jeg dreper folk, jeg nå. Er det noen på det? Nei vel, er det noen inn på det andre badet? Nei vel. Soverom? Nei. Ja, save off. Den er ikke save, ass. Svev, du har svevet off. Hvorfor kom han der? Han tok deg først. Jeg tok deg etterpå, men jeg tok han igjen. Ja, jeg er ekspert på save off. Det, jeg elsker den. Svevet off. Jeg elsker den. Jeg hater den. Gjør du? Ja. Du hater en som jeg elsker. Ja, men vi er ikke samme gutt heller da. Nei. Men liksom, du gjør du feil med deg. Nei. Hallo! Han hadde... Hello! Jeg detter ned fra taket hver gang. Jeg ble drept fra hello. Hello. Jeg tok tre stykker. Fire. Det har jeg gjort mange ganger, da. Er det du som står der? Ja. Ikke nå lenger, da. Du sto der, da, ok? Ja. Da er vi enige. For jeg har 5-7. Tok han. Åh, for shit. Er det du som står rett ned i bunnen der? Ja. Halla. Halla. Da kom det en inn. Som ingen har merket det. Siden han døva. Ja. Gjorde den? Nei, ja. Han står her! Jeg tok den! Krista Klubb. Drepte meg. Ansordningssnabb. Tok meg. En som heter eBay. Ja, jeg regnet egentlig veldig med det. eBay, where can I buy the... Jeg lurer på, kan jeg kjøpe eBay? Kanskje på eBay? Du trenger meg. Julie, da vet jeg ikke hvordan han er akkurat nå. Hvordan klarte han det? Han skjøtte mellom en bil. Biler er bilspendige. Den skjønte jeg ikke. Nei, ikke jeg heller. Så tok du killet, tror jeg. Ja, jeg gjør det. Ja, dual battles, ok. Jeg har bare 6 kill. Jeg tok 2 kills! Nei! Det var ikke dual battles. Ja, hei, hei. Jeg tenkte å bytte navn på kanalen, da. Forresten. Ja. Dere kan legge inn i kommentarene et navn vi kan ha. Ja. For eksempel The Blaze Gamers eller noe sånt, da. Ja. Det er ikke mange YouTubere som gir serien veldig ofte, eller? Nei. Og velger kanalen navn. Bare Lars. Stem bare Lars. Bare Bjørn, stemme han! For å håpe de hører meg, da. Ja, de gjør det. Og jeg tok dobbelt! Døbbel! Tok en... Tok ikke han, da, selvfølgelig. Jeg så det. Han tok ikke... Han tok meg. Jeg stod campa bak dem med kniv. Kniv! Åh, nå var jeg midt i en kamp, så fikk jeg den fotball. Ja, ikke sant? Og da må man lade hver gang. Ja. Jeg har 2 kills, og begge to har min kniv. Bra. Ikke 2 kills, vel? Jo, jeg har 2 kills med bare kniv. Nei, du har 4 kills, din knøl. Nei, for at hvis du tar med en kniv, så får du dobbelt. Ja, men du har... Visste du ikke det? Da blir det kniv herfra, da. Da blir det kniv. Ja, det er det jeg gjør også.
Jeg går nærkamp med kniv, og så tar jeg lang distanse. Satan! Hvor han kommer fra? Pakistan, tenker jeg. Du må legge på noen pipelyder her, for å si det sånn. Neida, jeg klarer ikke det. Jeg har på telefonen, må bare spille dem inn. Nei. Hvorfor klarte han det? Jo, ja, spør du, hvor... Da bare ringer du til noen, så sier det PIP! Så klipper den det. Nei, men jeg har sånn på telefonen, bare PIP! På sånn app. Allting krever en app nå, vet du. Ja, det er sant. Hvor kom han fra? Jeg blir så irritert. Jeg apper for alt. Ja, det er til og med apper for redigering på telefonen. Og det er til og med apper for å... Ja, mye rart. Mye rart som en annen ikke skjønner en drit av. Mye rart som mange ikke vil vite om. Til og med. Åh. Mye rart jeg ikke vil vite om. Men du, du vet på Tinder nå. Det er en bra side. Alle er impulser. Jeg vil på Tinder nå. Jeg ser meg klin i her. Vi er på pøy foran. Det er datten i en trappa. Var det din skyld? Ja. Jeg skjønte det, for det er du som ligger på gulvet der. Det er ikke lov. Han har eid meg hele tiden, der Victor-greier. Du, det er ikke jeg, jente. Ja, får du passe med en som jente, ikke jeg. Det blir litt feil at ingen skal være jente, liksom. Hallo, fra den andre siden av verden. Å nei, trapper er for mennesker. Men mennesker er for ulovlige mennesker. Nei, mennesker er for trapper. Og trapper er for dyr. Er du med i den offisielle... menneskeklubben? Ja. Er du også? Ja. Alle er med i den offisielle menneskeklubben. Jeg legger en link i beskrivelsen til den offisielle menneskeklubben på Skype. Ja. Det er en sånn krav at alle må bli med, liksom. Nei, det har vi ikke. Jo, nei. Alle mennesker må bli med, liksom. Vi er ikke diktatur heller, da! Han så jeg faktisk ikke. Så kommer det her. Face Sim, han hacker. Fies Sim? Nei, Face Sim, altså han bare... Ah, med 14. Hacke face. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, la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 l
for Hagir! Og karer. Skal jeg sånn skåpe han? Nei, han skåpet meg. Åh, han hadde gul kniv. Ja, men åh, fjørd. Fjørd. Jeg hater folk som vinner, jeg. Skal jeg ta den? Nei! Ok, men det er ikke Tinder. Jeg har en fin dame på internett. Vi leker ikke Tinder da. Hvor svære boots. Tinder er noe for alle. Spesielt dem som er 7 år. Spesielt for dem som er et halvt år. Ja. Spesielt de som er gamle nok til å skjønne hva vi snakker om. Ja. Jeg tror ingen skjønner det. Jo, det kan hende at noen skjønner. Ja, hvis de er like idiotiske som oss. Kom hit. Å, det var taken. Steknull! Det var taken disse der. Det var Bot Perry. Som stod på taket? Nei. Nei, det var en taknisse.
Takk. Ja, men han sto på taket og ble falt ned. Ja, han skulle fikse et nytt bilde til Tinder. Bare, nei, datte. Why me? Nå klikker jeg snart. Jeg har ikke tatt én. Det hele tatt nesten, ja. Har du vel? Du er på samme nivå som meg nesten, jo. Ja, men jeg har fortsatt nesten ikke tatt noen. Da vet jeg hvor han står. Ups, det ser i hvert fall ikke lurt ut. Så blir det en tatt der nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der ble det en tatt. Det var meg. Hadde vi filmet nå, så hadde nok alle skrevet. What the fuck? Hva gjorde du det for noe? Jeg så stor strippa på en ting. Hvor da? Han falt ned fra taket, og så hengte det seg på en sånn trestubbe. Au, det hørtes ikke der ut i hvert fall. Nei, men ikke sånn henge da. Hvor da er det? Nei, ikke lov å drepe meg. Gå inn på badet. Hvem er dem da? Hvis jeg kommer her. Han glidde ned på den her. Han skopet meg med en aug. Jeg skal både shotte hele gjengen. Både shotter! Ja. Nei! Hvordan skriver man? Husker du ikke det? Nei. Ikke jeg heller. Å, oh, jeg fatt. Badilshotter. Woman. Det er ingen jenter, vet du. Det andre laget er bare tre stykker, så det er ikke rart vi ikke får noen kills. Siden halvparten av dem er... hele gjengen... Jeg tar jo hele gjengen jeg først er her borte, liksom. Jeg tok alle sammen av dem. Men jeg først var det. Jeg tok to stykker. Hvis du møter på dem, så har du tatt hele gjengen, vet du. For de samler seg innimellom. Selvfølgelig tok jeg en... Ja, da bare frrrr overgjør dem. Det var tre stykker, vi er fem. Jeg synes du kunne gått over en fra oss, i hvert fall. For da blir laget like. Da er man sporty. Nei, nå mangler de to... Nei, de er bare to! De er sikkert to botter også, da. Nei, de har ikke en bot. Jo, det er en bot. Nå er de en. Men nå er jeg to. Jeg hoppet over på den sitt lag. Måtte du? Ja. Jeg ville hjelpe dem. Hele ingen kunne gå over, vet du. Ok, nå må jeg bli vant på at jeg er på dette laget her. Ja, det må jeg jo. Hoppet du over? Ja! Jeg ville bare ikke bli eid av deg. Men da mistet jeg, da måtte jeg reset alle killa, vet du. Tror jeg. Ja, det er på laget mitt, jeg glemmer. Du hopper over igjen, du! Søren. Jeg vil drepe deg, ok? Nei, ikke gjør det, ja. Jeg finner deg ikke, jeg. Jeg vet ikke heller. Prøvde å drepe Botjom. Men så stod det to stykker og kjempet meg. Jeg finner deg bare ikke! Fast. Jeg synes det er så feigt, så jeg finner deg ikke. Jeg synes det er så dumt at alle ser like ut. For da er det ikke lett å kjenne hverandre. Nå kan jeg ikke være så langt unna det.
Nei, jeg var ikke sånn til det, det var det jeg sa. Nei, jeg skulle ikke ta det. Ja, det hadde du faktisk greid. Jeg hadde ett håp igjen. Jeg kom på fjerde plass. Femte. Du kom nesten på siste. Ja, det var på grunn av jeg hoppet over evighetsganger, da. Ja, men du reser deg ikke hver gang du hopper over, jo. Jo. Ja, men da må jeg takke for oss. Ja. I neste episode.